Min første forelesning på akademiet var en sammenligning av en tekst av Heidegger og Adorno. Og jeg satt sånn. Aha! God morgen! Jeg er hjemme i Bergen. Lala. På vei til en dame som er både kunstner og kunsthistoriker. Rett og slett dobbel dose, både som utøvende og den teoretiske akademikeren. Men før vi går i gang, husk at du kan donere 1 krone eller 2 på patreon.com til prosjektet. Ingen tvang, men skikkelig kult hvis du har lyst til å støtte meg litt der. Og husk å følge meg på Facebook, Instagram og abonner på YouTube hvis du ikke vil gå glipp av en episode fra kunst. Så møt! Silje Heggren. Jeg ser at du har noen heftige malerier bak deg her. Nå er vi da på det atelieret med litt størrelse. Det er et felles atelier. Vi er 3 stykker som deler her på Bergen Kjøtt. Så de store bildene mine, de blir malt her. Jeg var ferdig på akademiet da jeg var 23 år. Og så sto jeg og malte i 10-15 år. Skulle egentlig bare ta et lite årsstudie med kunsthistorie. Så var det veldig gøy. Så det bare fortsatte. Og så plutselig sto jeg der da med en master i tillegg og syntes det var veldig gøy. Ja, det er stilig. Vi skal snakke litt om kunsten din også, selvfølgelig. Ja. Men først må jeg bare grave litt i dette her. Det er jo en veldig sånn praktisk versus teoretisk greie. Det er det. Altså det er en stor forskjell på å ha en grad fra Kunstakademiet og ha en grad i kunsthistorie. Og Kunstakademiet i Bergen det er vel det mest teoretisk fokuserte akademiet, og i hvert fall på den tiden. Min første forelesning på akademiet var en sammenligning av en tekst av Heidegger og Adorno. Og jeg satt sånn. Aha! Jeg var 19 da jeg kom inn, og jeg har ikke gymnas. Jeg fikk litt sjokk helt i begynnelsen, og tok litt sånn, åja, ok, nå må jeg egentlig bare gå og finne boken Kunstteori for dummies og begynne der, og bygge opp. Hvis du kan si litt om kunsten din, den ser jo helt vill ut. For en del år siden så malte jeg stort sett fulle folk på byen. Og så hadde jeg en periode hvor jeg malte flyplasser. Og så var det veldig sånn surrealistiske byscener. Og nå de siste 5-6 årene så har det vært maskiner og konstruksjoner, evighetsmaskiner, og litt sånn plattformer eller romskip. Det er litt udefinert hva det er, men en eller annen form for konstruksjon. For det første er de veldig mye mindre planlagt enn folk flest tror. Folk tror at jeg gjerne først bygger det på en datamaskin og så bare projiserer det opp. Det gjør det ikke i det hele tatt. Ja, for de ser veldig planlagt ut. Ja, nei, det er det ikke i det hele tatt. De tegnes opp der de går. Jeg bruker ikke teip, jeg bruker ikke overhead, jeg bruker linjal, og også tidligvis vater, når jeg skal tegne en strek. Men etter det er det all malingen er på frihånd. Altså hvis man ser på et bilde som dette, som jo er vel et av de mer detaljerte. Og hvis man da vet at for å få dette så flatt i fargene som jeg vil ha det, så må man male ganske mange lag med maling. Så på dette bildet, og det er den samme gulfargen som er overalt i bildet, hvert eneste sted hvor den gulfargen er, så er det 7 lag med maling. Oi. Så det er jo ekstremt repetitivt, det er tungt, det er veldig meditativt, det er veldig hva har du gjort i dag? Jeg har gått og malt strøk nummer 7 på den rundingen der. Hva har du gjort i dag? Nei, i dag var det det. Gud. Så det er sant, det er veldig sånn... Grind. Og det er altså mange som da bare møter meg, tror jo ikke på det, fordi at når de hører deg i billedkunstner, og de får med seg at jeg snakker fort, og jeg veiver med armene når jeg snakker, så tror jo de at jeg er en sånn type maler som går på atelieret, surrer meg inn i maling og kaster meg mot lerretet og er ferdig for dagen. Og det kunne ikke vært lenger fra sannheten. Jeg er jo virkelig veldig sånn übernitidig, konsentrert, dette skal gjøres. Er det dine tøfler? Ja. Med masse maling på. Det er mine hellige... Det skal sies til mitt forsvar da, til tross for at de er full av maling og ikke ser ut. Så ikke fordi jeg søler maling. Det er jo, altså... Hvis du ser på plassen min her... Ja, nei, det er ganske clean. Jeg ser litt sånn forskrekket på folk når de forventer at jeg skal søle maling, for det gjør jeg ikke. Sånn at det hele tatt er maling på tøflene,
Det er et mysterium. Det er egentlig litt et mysterium, pluss at jeg tror det handler mer om når jeg har malt helt andre steder, når jeg har malt vegger, og når jeg faktisk på det forrige atelieret mitt faktisk malte gulvet og tråkket på det nymalte gulvet. Men utenom det så søler jeg ikke maling. Veldig flink.